meg da, hvis noen kommer ut av det. Men det er noen ganger vi bare lar det gå litt lengre med vilje, for at vi ser at noe er... Jeg sto jo en gang der med Norsan nå, men da fikk jeg helt jernteppe. Altså, helt jernteppe. Jeg sto alene, og så spilte gitar og sang. Og så plutselig så hadde det gjort så mange ganger at jeg tror jeg plutselig bare sa det helt stopp. Så jeg husker overhovedet ikke hvor jeg var. Jeg ante ikke hvor jeg var. Jeg ante ikke hvor jeg var i sangen, eller hva jeg holdt på med det hele tatt. Jeg var helt borte. Og da lot meg bare stå der i som kom inn, og lot meg stå der. Endte med at hvis det er der jeg lager lyder, så begynner du faktisk å kjefte på publikum. Ja, jeg begynte å kjefte på publikum, for ingen som hjalp meg. For ingen som hjalp han. Hvor er jeg i sangen nå? Er det ingen som vet hvor jeg er i sangen? Er du helt dum, eller? Hvor er jeg i sangen? Jeg vet ikke hvor jeg er i sangen. Lydmann, hvor er jeg? Ja, det er en deilig panikkfølelse. Ja. Det er klart, sånne ting ler vi veldig, veldig mye av. Ja. Vi skal fortsette den fornuftige praten vår. Vi er straks tilbake. Hjertelig velkommen tilbake til TV Vestfold. I dag har vi fått besøk. Ja, vi har fått besøk av han. Ja, nei, av oss. Vi får besøk av ja, oss. Ja, og skal kose oss her i sofaen med litt kald drikke på bryggen i... Tønsberg. Ja. Ja. Hvordan er den kreative prosessen for dere når dere skal lage nytt materiale? Den er ganske varierende. Vi jobber faktisk veldig hardt. Vi jobber veldig mye. Det kanskje mange som ikke tror at vi gjør det, men vi jobber faktisk veldig mye, og vi legger ned veldig mange timer i å finne litt ideer som er litt annerledes enn så godt vi kan, og prøve å finne noe annet enn det man har sett før. Så vi, da må vi liksom bruke litt lengre tid på å finne ideer, og så prøver vi også å finne ideer som liksom ikke er de første du bare åpner avisa og finner. Og også litt ideer som er på en måte litt sånn humormessig annerledes da. At det er litt modige sånn sett. Så vi bruker ganske mye tid i den ideutviklingen. Så da det er vel nesten, den kan jo vare liksom et halvt år. Bare kaste ideer og leke rundt det og sånn. Det er jo selvfølgelig også veldig gøy da. Men vi skriver jo opp alt da, så vi har den da lista av. Kategoriserer de i Premier League, som er da de beste ideene. Og så er det norsk første divisjon, tippeligaen. Så er det norsk første divisjon, og så går det da nedover, så er det kvinnefotball da. Det er veldig... La Manga. Ja, La Manga og... Treningsleir. Noen sketsjer som er på treningsleir på siden. Kvinnefotball, da er de ut. Ja, da er det, da, ja. Sorry. Beklager Røa og Stavik og sånn, men... Ja, da er de ut. Nå føler jeg vi er langt inn i noe intern. Ja, det var, jeg husker jeg skulle prate om, du spurte spørsmålet, var hvordan ideeprosessen var. Ja. Så det begynner da med ideer, med alt dette her, og så skriver vi da det ut, alle ideene, og så får vi det da på scenen. Ja, men det poenget var egentlig at vi leker litt med en sånn slags fotball... Terminologi. Ja. For å liksom holde litt liv i den prosessen også, da. Hva er det som karakteriserer showet dere har gående nå? Det er lettere å si hva vi gjør, kanskje. Vi bruker mye musikk, mye musikalsk humor, mye fysisk humor. Er det russet i... Ja, det er sånn akkurat klokka nå. Klokka nå, så begynner det. Nei, det er musikalsk humor, fysisk humor, selvfølgelig en del teksthumor. Så det er ikke noe som start og slutt så veldig mye på nummeret der. Alt henger liksom sammen i en slags smørje fra A til Å. Må nesten bare komme og se. Jeg må også spørre, hva er sommer for dere? Ja, det er jo her, det. Det er jo det det har vært de siste... Ja, vi har vært veldig mye her i juli, i måned. Her og havna har det vært veldig mye. Ellers er vi jo veldig glad i fotball, da. Vi snakker veldig om fotball her i sted. Så det blir jo liksom, jeg synes for min del i hvert fall, det å spille fotball med gutta på gresset, liksom, det er litt sånn sommer, ass. Det å møtes litt sånn upretensiøst og happy kule, det er litt sommer. Pils. Satt og ventet på den, øl og sol. Ja, liksom øl og sol. Jeg er jo fra Bergen, så jeg drar jo alltid hjem en uke eller to og koser meg med krabbefiske, ja, krabbesanking og fiske og sånn ut på Askøy og mye sånn kos. Treffer venner og drikker øl og koser meg. Ja, kjekt for det, det. I Bergen. Du sier hver gang jeg begynner å snakke om Bergen. Det er så jævlig. Du er så glad i Bergen. I Bergen så er det bare sol i mai, så det er litt vanskelig å ha skikkelig sommer. Men det går greit i august også. Ja. Men får dere noen sjanse til å nyte sommeren i Tønsberg mellom showa, eller blir det bare jobb? Ja, vi er blitt flink til det. Ja. Første året var det mye jobb og mye uteliv. Og så har vi blitt litt roligere i morgen.
Så det blir noen sånne turer til Vasser og... Ja, jeg har vært masse ut på Vasser og... Rev, vet du den stranden? Revsand? Revstrand? Nei, vet du den stranden? Revland? Revstrand? Revland? Nå jeg ikke helt... Det er en sånn campingplass også. Herregud, Jonas. Røa? Er det ikke det? Nei. Det er jo ikke det. Det er jeg sikker på heller. Hvor har jeg vært? Hva heter den stranden? Det er en sånn campingplass og... Ingen som vet det, Anders. Det bare du som ligger på campingplass om sommeren. Av disse. Vi mange andre kjører. Ah, ja. Ja, men, nei, men vi har faktisk vært veldig mye ute på, på strendene rundt her. Altså. Spilt sånne sandvolleyball ut på Torød, eller hva det heter. Ja, det gjorde vi jo. Ja. Torød. Det har vært det. Men hva synes dere om vestfoldinger generelt? Jeg synes det veldig trivelige folk, ja. Vi har jo liksom hatt inspisienten vår, Mats, ja. Fra Nøtterøy. Ja. Så vi veldig kjent, vi føler jo, ja, det, han jo så... Ja, lysmann også. Tor-Erik, som vi kaller for Chris. Han er her fra Tønsberg. Han er... Vi hentet egentlig inn masse folk fra Tønsberg for å få forestillingen til å gå skikkelig bra. De har vi da tatt med oss, og de er liksom med oss hele året nå. Ja. Så vi har blitt veldig glad i det. Det er jo jordnære og trivelige folk. Ja, det er ordentlige folk, altså. Ja. Hva kjekt det er. Har dere noe smakebit fra showet som dere kunne vist oss? Utenom Ørjan Berg? Utenom Ørjan Berg, som ikke er med i showet. Kan du ta et trombonløp, da? Vi har ikke trombone. Ja, men kan late så, ja. Du klarer å lage sånn trombonløp. Hjertelig velkommen til Tønsberg og til dette Formel-1-løpet for messinginstrumenter. Og der går starten, og det er trombonen må løpe. Trombonen som er først ute, og her kommer den. Og så, oi, her kommer trombonen, og blir tett anført. Later som det er trombonen, det er trombonen. Så kommer tubaen. Må løpe fort her. Men det er det eneste jeg kommer på at vi har, bare oss to. Ja. Det er... Det er Formel 1-løp for messinginstrumenter. Det er kanskje ikke det beste smaken. Det er ikke det beste som har, vi har vist frem noensinne. Nei, men... det er ikke det beste vi har gjort. Kanskje men, det, ja, det midt på treet. Ja. Jeg tror kanskje det var veldig bra for hvert fall de som sitter rundt her og ser på at vi snakker nå. Kanskje de later som å være en trombone. Ja. Ja. Ja, jeg føler det. Går inn på topp 10 over gode opptrener. Det er fin den, altså. Ja da. Satser meg kulet. Da runder vi av her fra brygja i Tønsberg. Det har vært kjekt å være her. Vi har koset oss masse. Og nå skal dere få se det mer til. Slaget i... Det har vi Hafslo. Unnskyld. Hafslo. Der ja, beklager. Hafslo. Hafslo. Hafslo.